Siri Fjellgjengen. Vært skadet lenge nå, og tommel operert, og begynt å trene litt, og var ikke med på søndag, men det ser ut som du skal få din sesongdebut I obligatorisk kamp på onsdag mot Lillehammer Fåberg. Det en klubb som betyr noe for deg, fortell. Ja, det jo moderklubben min da, der jeg kommer fra Lillehammer og spilte der I alle ungdomsårene og barneårene mine. Og så har jeg jo spilt også starten av seniorkarrieren min der, så det blir selvfølgelig veldig spesielt å spille I Jorikstad, hvor jeg har spilt mange, mange, mange kamper, men det blir veldig gøy også. Mm. Hva kan Ravens forvente seg når du kommer dit I morgen? De jo et ganske ungt lag med noen litt mer erfarne spillere, så jeg tror vi kommer til å møte et stort pågangsmot. De garantert veldig motiverte for å slå nedifra og bare vise seg fra sin beste side mot god motstand. Så vi skal absolutt være påskudd og fokusere på det vi har lyst til å gjøre en god kamp på. Og så tror jeg det også blir veldig viktig å være på fra start og ikke la de komme inn I kampen. For deg selv da, I forhold til dine egne utviklingsmål når du har vært, og hatt den sesongoppkjøringen du har hatt, hvordan blir det? Nei, det har jo vært veldig kjedelig, og at hele del 2 av sesongoppkjøringen gikk I vasken allerede andre trening etter sommeren med den sommeren. Men heldigvis gikk operasjonen og alt det veldig fint, opptreningen har gått kjempebra, så har jeg selv må få veldig god hjelp av Jan Andreas til å tilrettelegge med det fysiske, sånn at jeg har fått opprettet tomballformen ganske bra, sånn at jeg har kunnet løpe og sånne ting. Så jeg tenker egentlig bare at jeg må bare bruke den kampen her positivt, la det bli min første kamp uten skade, og ja, komme meg litt I gang og kjenne litt på kampfølelsen din. Veldig bra. Lykke til. Takk.